Så da ser dere der at nå skjer ikke jeg mot en stack. Åh, fy flate, jeg lurer skikkelig på hvor mye jeg tar av tårene hennes. Det lurer jeg på. God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til videoen. Mitt navn er Fredrik, og i dag tilbake med enda mer Clash Royale på kanalen. Og i dag skal vi ta og ha en utfordring som dere har hatt spurt etter kjempelenge. Og det er nemlig den utfordringen at vi tar og deler telefon i to. Og det er det vi skal ta og gjøre i dag. Så måten den utfordringen her fungerer på er at vi har telefonen vår her. Og så tar vi over en liten papirbit, eller tar over et lite ark her, som da dekker motstanderens dekk, så vi ikke kan se på hva han legger ut, eller hva som kommer over, før det da kommer over på mitt dekk. Så da må vi ta og lage et supersmart dekk til det her, og det skal skje. Jeg skal ikke bruke dekk nummer 3, det skal jeg ikke ta og gjøre. Så en ting jeg i alle fall må ha er, jeg må i alle fall ha skeletten armor, det må jeg selvfølgelig ha. Jeg må selvfølgelig ha noe som distraherer dem litt ned, som en inferno-tårn. Det må jeg ha. Pila kan være veldig greit å ha. Valkyrie kan også være veldig greit å ha. Rage, det trenger jeg så absolutt ikke. Witch trenger nok mest synlig. Jeg trenger noe som tar litt ned, som tar veldig enkelt ut veldig store mengder. Den der kan være egentlig ganske greit å ta, men det tror jeg nok vi skal ta og fungere ganske bra og ikke ha den med. Skal vi se om noe mer jeg kommer til å trenge da, som jeg skal til å trenge kanskje Barbarians i stedet for den der. Og da tror jeg nok vi ligger egentlig ganske greit her. Så da tar vi og prøver, vi tar og setter den her arket over, og så trykker vi på battle. Og så får vi se på hvordan her sånn det går også til. Så da ser dere der at nå skjer ikke jeg mot en stack. Og nå er jeg kjempesent på å se på hvordan det her kan gå, om vi klarer i alle fall å komme oss videre, om vi klarer å vinne. Jeg vet ikke, vi får i alle fall se, jeg er superspent. Så frem til at vi da må lage det første movet, da det første dekket, for å si det sånn. Sånn, der, spasser du på Barbarian, spasser du ut skeletten, så nå kjører vi på her. Kjører jeg på med full guffe. Nå hører jeg at det er veldig stor krig her, og der kom det en fireball som tok ut mest sannsynlig mestparten av alt det vi hadde. Her også, kommer det noen greier. Kommer det et greie her også, Inferno-draget. Oi, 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 oi. Han må jo få ned rask da. Få ned rask, han skader så ekstremt masse. Jo, hvor mer den der strålen eller laseren, hvor mye den da tar. Og det er jævlig farlig, ass. Fy flate. Ok, så Inferno-draget, det kommer vi til å bruke, fordi at han kommer til å komme med et veldig, veldig bra deck. Eller et eller annet, eller bra kort. Han kommer til å komme med en veldig bra kombo, som vi ikke er mest sannsynlig veldig forberedt på. Nå starter den plasser ut en heks her. Nå skal jeg prøve å legge det opp til en ganske bra dekk her nå. Nå hører jeg at den har en eller annen plass. Den kommer... Hvor kommer den egentlig? Der kommer den. Der kommer den. Nydelig. Da gjør vi sånn her. Da kjører vi på. Valkyrien forhåpentligvis tar ut den der. Veldig, veldig bra. Han ble ikke skadet engang heller. Seriøst, Valkyrien ble ikke skadet. Ok, det er såpass også, ja. Og nå er det dem kommer over, eller? Ja, to sikker. Åh, fy flate. Åh, fy flate. Jeg lurer skikkelig på hvor mye jeg tar av tårene deres. Det lurer jeg på. Skal vi se, 6, 7. Vi må spare veldig mye elixir her nå. Vi kommer til å bruke de her tårene her nå veldig, veldig snart. Regner jeg med. Dobbel elixir. Kjempebra. Det er helt utrolig at vi faktisk har så mye liv inne på tårene våre. Det er helt sykt. Altså, vi har jo delt... Telefonen mine to her er jo ingen annen program passer ut. Jeg har ingen verdens anelse. Skal vi se her nå. Nå passer vi ut Inferno-tårnet her nå. Bare for sikkerhetens skyld. Han kjører ut med den, ja. Ok. Nå er jeg veldig spennende, for nå er det tydeligvis veldig mye framgang her nå. Nå er det veldig mye... Ja, vi tok et tårn! Vi tok et tårn! Kødde du! Vi tok seriøst et tårn! Helt sinnssykt! Fy flatan! Vi tok seriøst et tårn! Helt sinnssykt! Hvordan i alle dager har vi klart å... Hvordan klarte vi å gjøre det? Det er jo bedre å spille med at det bare skjer mitt dekk enn at det skjer andre eller motnemmeste dekk også. Fy flate at det går an. Helt sykt. Begynner å skjønne noe, så seriøst, da er jeg glad. Da blir jeg utrolig glad. Og vi vant battle. Vi hadde tatt så mye skade på det tårnet øverste høyre der. Men fy flate, vi vant denne matchen her også. Det er helt sinnssykt, ass. Helt sinnssykt. Kjempeartig. Utrolig moro. Det er et kult, ass. Det er stilig. Nice. Nå ble jeg skikkelig glad. Vi nærmer oss også arena... Ja, nærmer oss arena 9. Ja, kanskje akkurat vi nærmer oss så mye, da.
Men det går bort fremover, altså. Vi gjør det, vi trykker på battle, så tar vi og kjører på med en ny kamp. For det her var jo faktisk super morsomt. Ok. Sånn, da ser ikke jeg motstanderens deck, da ser jeg bare mitt deck. Så da tar vi og kjører på, nå starter jeg opp med Miner. Ok, da starter jeg med Skeleton Army. Skeleton Army, eller kan jeg... Ok, det er Zappen, ja, selvfølgelig gjør han det. Ok, spennende. Nå plasser vi også ut noe Wizard her nå. Da burde jeg egentlig ikke ta plasser uten her, men jeg tar og gjør lel, fordi at... Jeg kan ta og gjøre det. Skikkelig smart sagt, ikke sant? Plasser ut Valkyrie, eller hva plasser du der? Det er jeg litt synd på. Jeg gruer meg til det kommer et sånt skikkelig... Skikkelig stort push også, det gruer jeg meg til. Det når det kommer masse armier, eller horda, eller whatsoever, det gruer jeg meg ekstremt masse til. Så selvfølgelig graveyard, jeg hater graveyarden. Fy flate som jeg hater den, det er helt sykt hvor jeg hater den nå, men forhåpentligvis så skal vi nå klare det. Passer bare ut Valkyrien her nå, så tar den av seg mesteparten. Valkyrien, eller det der graveyarden, det er seriøst et kort jeg har så ekstremt på lyst selv også. Det er helt sykt, for det er så utrolig OP det kortet der. Og, nei, vet du, det kan jeg ikke beskrive det, jeg har så mye lyst på kortet der. For jeg tror jeg kommer til å gjøre det så mye bedre om jeg har flere legendary, spesielt den graveyarden der. Ok, nå, ja, der var den Valkyria selvfølgelig. Den får vi ta ut før den kommer over hit. Og der er også en trollmann, som en gang begynner å skyte på vår base. Så tar vi den ut sånn som det der, veldig enkelt. Veldig enkelt og greit. Jeg tror ikke jeg har gjort noe skade på motstanderens tårn egentlig i det hele tatt, eller? Så, der kommer selvfølgelig den der igjen. Og vi har Inferno-tårnet, Valkyrie og den der. Nå kommer den Hog Rider også. Vi skal passe ut Inferno-tårnet egentlig i sted. For den her kommer til å gjøre en god del skade. Jeg vet ikke om den kommer til å ta ned tårnet mitt, eller? Det er så nærme. Det er så nærme, og nå tror jeg det er gjort. Ja, jeg har ikke gang å gjøre noe med det. Ikke i det hele tatt, jeg gidder ikke å gjøre noe med det. Vi er bare sånn her, vi tar ut Inferno-tårnet. Vi skulle ha passert mye mer før. Men det skal gå ganske bra nå. Nå har den Valkyrie også, måtte jeg nesten ta lurskikk her også. Men sånn gjør vi. Nå, i alle fall, nå har vi pushet. Nå skal vi ta det lille pushet her nå. Hørte en trollmann som passer durt. Ikke så veldig bra. Vi har piler, men det er mest for min del. Kan jeg vel si. Jeg ser den fighten her nå. Du ser at det er veldig mye stort som skjer. Jeg bare ser ut og plasserer ut i alle fall. Det skjer ekstremt mange partikler og eksplosjoner og hele pakka fra siden her nå. Og der gikk heksa ned. Der gikk den ned. Plasser den her ut på nytt. Å fy flate. Så må vi bare gjøre. 1, 2, 3. Nei, vi taper der. Fy flate, vi taper der. Og hvor mye skade gjorde vi? Vi gjorde nesten ingen verdens ting. Vi tog nesten ingen verdens ting på tårnet til motstanderen. Nesten ingen verdens ting, altså. Fy flate. Nesten ingenting. Herregud at det går an. Men i alle fall, vi tar en siste match. Så får vi se hvordan det tar og får se hvordan det går. Sånn. Nå ser ikke jeg motstanderen sin deck, nå ser jeg bare mitt. Og da kjører vi på med den siste matchen for å se på hvordan det her kommer til å gå. Jeg er i alle fall superspent. Ok, starter i alle fall med å plasse ut Inferno-tårnet da. Det kommer til å bli mitt første deck her nå. Og han plasser ut, hørtes ut som det var en trollmann eller en valkyrie. Det i alle fall skal gå ganske bra. Vi skal ta den ut. Der plasser ut i alle fall med trollmann. Nå er jeg veldig spent på å se hvordan den kommer til å komme han. Det er også en heks og greier også. Og en witch. Der med en gang de begynner å fokusere, så tar jeg ut dem der. Barbaran. For da slår jeg ut dem. Og da selvfølgelig klarte han å ta ut alle dem der. Ok, det var ikke så veldig, veldig bra. Men vi fikk forhindre dem at det kom så veldig mye lenger. Han tok litt annet av tårnet mitt. Som ikke selvfølgelig er så veldig positivt. Men han lå til veldig bra push der. Jeg var overhovedet ikke sikker på hva som kom. Så da ble jeg litt skeptisk her. Altså, noen som må tenke over det, så skulle vi ha en sånn skikkelig push, som for eksempel vi skulle ha en golem, eller et eller annet. Dette følte jeg ikke var så veldig bra, for nå har vi ikke så veldig mange ting som pusher. Vi skulle gjerne hatt en golem i stedet for de her spydnysene, for eksempel. De var ikke så veldig, veldig bra. Jeg har ikke forbudt dem så veldig nyttig, kan vi vel ta og si det. Jeg har ikke forbudt dem sånn til det fullest. Og det skulle jeg gjerne hadde fått ta det og gjort i stedet for... Og nå passer det selvfølgelig der, det var veldig, veldig dumt for meg å gjøre. For nå dør mesteparten av mine fantastiske tropper. Jeg kjører bare på med Lakeira.
Og da kommer de over selvfølgelig. Men jeg har lyst på en skikkelig bra push her, men da føler jeg at jeg trenger en eller annen slags tank som går fremover. Jeg skulle gjerne hatt det, men det er nemlig det jeg ikke har, så det er det jeg skulle ha fått med. Nå skal vi se nå hva slags push. Åh, han er ballong, denne kisten her. Skjema som en ballong, denne fyren her også. Åh, fy flate, nå går tålet mitt ned. Ja, skal det mer enn 200 enn jeg, vet du. Det gjør han så absolutt. Sånn, om det her blir et bra push eller ikke, det er litt usikker på. Nå passer ut med trollmann. Åh, hvorfor kan du... Hvorfor må trollmann være med i spillet? Det er ikke noe morsomt å trollmann er med i spillet der. Hvertfall ikke noe mottak skal ha det også. Åh, det er ikke noe morsomt i gang. Det er ikke noe morsomt. 2, 3, 4 og 5. Sånn, ikke fokusere så veldig mye for meg, vær snill. Så kan jeg bare ta og gjøre sånn her, kan jeg ikke ta og gjøre det? Nei, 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 jeg taper ikke det der. Jo, jeg skjønte å tape det, ikke da. Jeg skjønte å tape, men jeg skal ikke miste alle ned tre tårn. Det skal jeg ikke. Et tårn går fint, og det gjorde jeg. Hvor mye skal alle ha? Jeg skal ha ingen verre stinkt motstand i hendene, eller? Fy flate, den går dårlig. Det gikk så bra første matchen. Første matchen, den gikk ekstremt bra. De to andre, de gikk rett og slett bare rett ned. Fy flate at det gikk an. Men i alle fall, hvis du likte videoen, så ta gjerne og legge en tommel opp. Så gjerne og legge en kommentar i kommentarfeltet. Jeg tar gjerne å abonnere på kanalen min hvis du ikke har hørt det før oss. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok. Ha det bra.